det går. Snart ser gutter faran en seng. Står og hører på sin gamle far i det han sier sine siste ord. Det er ingen framtid her på gården. Ta og selg den del på tre. Dette skulle gi dere alle en bra start. Dra så ut og gjør suksess. Per fikk kjøpt en liten skofabrikk for sin del av farens arv. Han la på lønna til sin arbeidsstokk. Syntes de fikk for lite for sitt strev. Men da banken hørte dette, sa den, hvor er vår profitt? Derfor ga den ikke penger med til mer. Og fabrikken gitt av industri. Han lot arbeiderne få mer å si over bedriftens politikk. Men da banken hørte dette, sa den adjø, farvel og takk. Demokrati, det er sikkert vel og bra dersom det bare blir med snart. Og så Espen ble en businessman, men han valgte en annen taktikk. De som klaget kastet han på dør, og de andre fikk jobbe desto mer. Og da banken hørte dette, sa den, her blir det profitt.